Jeg regner med at du allerede har en profil på Twitter. Hvis du ikke har det, så bare lag en på twitter.com. Det er ikke så veldig vanskelig å gjøre selv. Det jeg skal fortelle deg, det er hvordan du kommer i gang og får det gøy på Twitter, og hvordan det funker. Det er to hovedbilder i Twitter. Det er home, og så er det profilen din. Sånn veksler du mellom dem. Når du går inn på andres profiler fra internett, www.twitter.com/nurk56, da ser du profilen deres, hva de selv har sendt ut. Men når du selv er på Twitter, så er du gjerne på home. Nå er vi på home-bildet mitt. Der er samtalen mellom alle jeg følger. Men legg merke til disse to knappene til høyre. Det ene er krøllalfa Orjas-knappen, som selvfølgelig er med ditt navn på din profil. Trykker du på den, så kommer du inn på alle meldinger som er til deg, eller som du er på kopi på, eller som omtaler deg. Det er vanlig høflighet på Twitter at når du snakker om noen, så bruker du Twitter-navnet deres, og ikke det virkelige navnet deres, nettopp for at de skal vite om det når de går inn i denne postkassa. Så er det den mer private postkassa med direkte twittringene, og den finner du rett under. Når du bruker dette twitter.com, denne applikasjonen som på en måte er hovedgreia, så må du jo veksle mellom disse bildene. Du må stadig gå inn i postkassen din, både privatpostkassen og den mer offentlige postkassen din. Det er jo litt upraktisk. Så når du har holdt på med Twitter en stund, så vil jeg anbefale at du laster ned en applikasjon som for eksempel Tweetech eller Destroy Twitter, som lar deg få alle disse bildene parallelt. Både samtalen med alle menneskene, og de som svarer deg offentlig eller omtaler deg, og den mer private. Men det er litt for viderekommende, så gjør deg heller kjent med twitter.com først, og lær deg å veksle mellom disse. Jeg hater Rustia, og det skriver jeg på Twitter. Da skriver jeg uten noe krøllalfa eller tegn eller noe sånt foran, for nå skriver jeg noe som går til alle som følger meg. Hvordan kan jeg vite at jeg har skrevet 140 tegn og ikke mer? Jo, det er et lite telleverk som tikker og går, og det ser du her. Så trykker jeg på knappen tweet, og da går dette ut til alle som følger meg. Dette har jeg da gjort på det som heter home-siden på min Twitter-konto. En av de som ser tweeten min, det er Nurk56. Hun har også russ, og hun svarer meg dette. Nå er vi inne på Nurk56 sin maskin. Legg merke til at Nurk56, hun begynner meldingen sin med krøllalfa Orjas. Og det gjør hun fordi hun svarer meg. Men alle som følger både Nurk56 og meg, de ser denne meldingen. Det er poenget med Twitter, at mange kan hive seg inn i diskusjonen. Og hvis jeg vil svare Nurk56, hvilket jeg gjør, så starter jeg selvfølgelig det svaret med krøllalfa Nurk56. Det er flere måter å svare på Twitter. La oss se på home-bildet mitt på Twitter igjen. Her er det en diskusjon mellom Martin Gryner og MS Deckard om sosiale medier og klasse. Kanskje jeg har lyst til å hive meg inn i den diskusjonen? Da svarer jeg jo en av dem. Kanskje jeg svarer Martin Gryner her. Og fordi jeg vil at MS Deckard også skal se hva jeg svarer, for jeg håper at hun også kaster seg inn i samtalen, så setter jeg henne på kopi. Det gjør jeg ved å skrive MS Deckard på slutten av meldingen, men husk krøllalfa foran. Twitter-navnet har alltid en krøllalfa foran. Du kan svare på en mer praktisk måte enn å skrive krøllalfa Martin Gruner, for eksempel. Du kan rett og slett føre musa di litt til høyre for det siste han skrev, og da dukker det opp en liten sånn skyggaktig pil hvor det står reply. Tilbake til meg og Nurk56. Vi oppdager at vi ikke bor så langt fra hverandre, og da får jeg lyst til å høre hva bussen til datteren heter, og hva datteren hennes heter. Men det er litt privat, og da sender jeg en direkte tweet, altså en melding mellom bare meg og Nurk56.
Legg merke til, jeg starter meldingen med det, mellomrom, ikke noe krøllalfa. Da går meldingen rett i hennes postkasse. Så svarer Nurk 56 meg, og vi utveksler telefonnummeret og snakker litt sammen. Det er en veldig praktisk ting, det kan man også gjøre på Twitter, men det hører ikke hjemme i den offentlige samtalen. Nå har du lært halvparten av det du trenger å vite for å ha det skikkelig gøy på Twitter. Du har vært gjennom kurs del 1. Twitterkurs del 2 finner du på www.orjas.no. Og ser du den filmen også, så blir du en skikkelig reser på Twitter.